Da er finalegulvet klart for Roar Strand og Nadia Hamitskaya og deres showdans. Ja. Hvordan er det? Nei, det er selvfølgelig det er rart. Jeg har holdt på så mange uker, og at dette er det siste, det er litt spesielt. Hva vil du si til Nadia nå? Ja, hva skal jeg si til Nadia? Nadia var faktisk den personen jeg ønsket å ha som partner når jeg sa ja. Så at jeg vant til å trene mye, men hun slår meg. Så jeg har vært utrolig tålmodig. Hvis folk har sett hvor dårlig jeg har vært på søndagene og mandagene, så du har jobbet godt. Hvor fantastisk du har vært på lørdager. Du skal også få lov å takke Roar for dansen, Nadia. Hei, det er å jobbe med Roar fra dag 1 har vært helt fantastisk. Altså en idrettsmann som står på og leverer. Vi vant premieren, og vi vant finalen hos dommerne i dag. Det er, jeg er utrolig stolt av det. Så får vi håpe at dere også synes det. Ja, hvis du vil se Roar og Nadia juble meg på forsida av morgendagens aviser, ja, da må du stemme ved å sende tallet 12 til 26 400, eller ringe nummeret som står på skjermen.